Nå er det barnasvang, barnasvang, barnas, barnasvang. Nå er det barnasvang, barnasvang, barnas, barnasvang. Ja, det er barnasvang, barnasvang, barnas. Hei alle sammen! I dagens episode får vi besøk av KrF sin leder og barne- og familieminister Kjell Ingolf Ropstad. Han skal fortelle hvorfor han mener det er lurt å stemme på Kristelig Folkeparti. Som dere for lengst har sett, er vårt studio fylt med bærekraftsmålene. Og de er ikke bare til pynt, Antonio. Nei, for alle bærekraftsmålene handler faktisk om politikk. Og i slutten av programmet skal dere se for en helt ny video om hvordan det hele henger sammen. Er du klar? Ja, alltid. Hjertelig velkommen til Barnas Valgshow! Nå er det Barnas Valg, Barnas Valg. Som dere vet, så har partiene på Stortinget laget egne barnepartiprogram. Og det kan dere sjekke på Redd Barna sine nettsider. Og det har de gjort for å gjøre det enklere for oss å finne ut hvem vi bestemmer på i Barnas Valg. Men la oss ta en liten titt på KrF sin program. Og her ser vi bildet av Kjell Ingolf vi straks skal hilse på. Og se så blyt han ser det. Og her så kan vi lese at partiet er veldig opptatt av menneskeverd, nestekjærlighet og forvalteransvar. Og her så står det at forvalteransvar betyr at vi må ta vare på jorden vår og samfunnet vårt, slik at vi kan gi videre i minst like bra stand som det var i dag vi fikk det fra de som var eldre enn oss. Så kommer de viktigste politiske sakene deres. Og den første saken som da tidligvis må være veldig viktig for dem er, som står her, fritidskort for alle mellom 6 til 18 år. KrF vil at alle skal kunne være med på fritidsaktiviteter, også når det koster penger. Derfor vil barn og unge et fritidskort som kan brukes til å betale for aktiviteter. Noen liker speiding, og noen liker fotball. Du skal bestemme selv hva du skal bruke kortet på. Av alle saker setter de altså dette så høyt. Hvorfor det, må vi spørre Ropstad om når han kommer. Men aller først skal vi se denne videoen hvor partileder Kjell Ingolf forklarer hva KrF står for på under 60 sekunder. KrF er barnas parti, og vi tror at hvis vi klarer å lage et godt og trygt samfunn for barna, så blir det godt for alle. Derfor så kjemper vi mot vold og overgrep, og vi kjemper for en trygg oppvekst der alle blir inkludert. Og vi tror og mener at alle barn skal kunne delta på fritidsaktiviteter, uansett økonomien til foreldrene. Vi har begynt med et fritidskort, og alle sammen mellom 6 og 18 år skal få en viss sum penger som de kan bruke for å delta på aktiviteter. Om det er fotball, det er kor, det er speider eller det du ønsker, så skal du kunne bruke de pengene. Og så mener vi at vi har det veldig godt i Norge. Derfor må vi også tenke internasjonalt. Vi må stoppe klimaendringene, så det må bli dyrere å forurense, og det må lønne seg å velge miljøvennlig. Og så må vi dele mer av de pengene vi har i Norge, gi mer bistand for å hjelpe de aller fattigste. Han har ledet partiet i 2 år, og er hele Norges barne- og familieminister. Ta hjertelig imot Kjell Ingolf Ropstad. Vi er millionere! Tusen takk. Velkommen til Barnas Valgshow. Tusen takk. Du er her for å fortelle barn og unge som ser på hvorfor de burde stemme på Kristelig Folkeparti. Men siden du er barnas minister, så må jo jeg få lov til å stille deg spørsmål først. Hva synes du om at vi har et eget valg i Norge, hvor barn kan få bestemme hvem de synes på styrelandet? Jeg synes det er helt fantastisk. Jeg tror det både gir en mulighet til å kunne gi uttrykk for hva du mener, og vi må jo lytte til barn, men så tror jeg det er veldig god opplæring, sånn at når en endelig kan få lov å stemme, så har en hatt litt trening og lært litt om hvordan partiene fungerer og hva de mener. Vi har jo også en liten tradisjon her i Barnas Valgshow, og det at vi tar en liten titt på hvordan partilederne så ut når de var på vår alder. Så, det høres spennende ut. Ja. Ja, se her, ja. Hva ser vi her? Det er en søt gutt. Vi har nettopp vært på klassetur til Praha. Og vi var ganske mange gutter som prøvde å bleike håret. Men jeg synes det ble litt mer gult enn kvitt, kanskje. Så. Ja. Hadde jeg passet inn i dag, eller? Ja. Vel, man ser jo at det er deg. Du har ikke endret deg så veldig mye. Men du ser liksom ut som du er en av de kule guttene i klassen. Var dette sant? Jeg tror egentlig ikke det. Jeg likte veldig godt å spille fotball og var ganske god i fotball. Så hvis det hjalp på den kulhetsskalaen, så kanskje det spilte inn da. Men ja, det var den ene gangen jeg hadde gult hår. Ja, det skjedde aldri igjen. Nei. Men når du var yngre, var det sånn at du satt og tenkte at en dag skulle jeg bli politiker, eller en dag skulle jeg bli minister, eller var det noe annet du
Har du noensinne tenkt at det var her du kom til å ende opp? Nei, det tror jeg egentlig ikke. Men min pappa ble ordfører i kommunen hjemme når jeg var 15. Og da begynte jeg nok å tenke litt mer rundt det. Men det var fotballspiller og proff i Liverpool og spiss på Liverpool jeg skulle bli. Så ja. Dessverre så gikk det ikke den veien. Nei. Men inne på tema politikk. Dere heter Kristelig Folkeparti. Betyr det at dere er mest for de kristne? Nei, vi ønsker å bygge politikken på noen verdier, da har vi sagt de kristne verdiene, og det ble jo lest opp her, menneskeverd, som betyr at alle mennesker er den samme verdien, uansett. Neste kjærlighet, det å tenke og ha solidaritet med andre mennesker, og forvalteransvar, som jo handler om å ta vare på jorda og helst overlate den i enda bedre stand til neste generasjon, det er verdier som er hentet ut fra Bibelen og de kristne verdiene, og som vi ønsker å bygge samfunnet på. Fordi det var jo sånn at vi leste deres barnepartiprogram, før du kom inn hit. Der har dere sett fritidskort for barn fra 6 til 18 som deres øverste sak. Hvorfor er det så viktig for dere? Det handler jo om at det er så viktig at vi kan delta. Og igjen, jeg husker bare for min egen del, nå var jeg veldig glad i fotball, som sagt. Og det å kunne delta, være med, få vennene, oppleve mestringer, betyr enormt mye. Og det er lite som gjør meg så vondt som når jeg ser at barn og unge ikke kan delta på for eksempel fotballen, på grunn av at foreldrene ikke er her også. Så derfor er vi sagt at vi ønsker å gi 2500 kroner til hver ungdom eller hvert barn, og så kan de selv velge sin fritidsaktivitet. Og vi håper jo at det betyr at enda flere får mulighet til å delta. Det er veldig fint. Fordi i det siste så er det jo sånn at andel barn som vokser opp i en fattig familie har fortsatt å øke. Og nå er det sånn at over 115 000 barn lever i en familie med lite penger. Gjennom bærekraftsmålene har Norge forpliktet seg til å halvere fattigdom blant barn og unge innen 2030. Så hva tenker dere å gjøre for å bekjempe lavinntekt blant barnefamilier? Jeg tenker dette er noe av den største utfordringen vi har, at det er unge som vokser opp og ikke har nødvendigvis samme mulighet som andre. Men det aller viktigste, det tror jeg handler om en god skole, slik at de kan på lik linje som andre få seg utdannelse, få et fagbrev, komme seg i jobb. Fordi det største skillet som vi ser, det er for eksempel at det er innvandrere som har kommet til det landet, ikke lært seg språket godt nok, fått utdannelse og dermed komme seg i jobb, eller andre som ikke er i jobb. Så liksom for ungene så tror jeg kanskje det å få delta, da, få utdannelse, utdannelsen og gå på skolen og klare det på en god måte. Og for foreldrene så tror jeg kanskje det å få jobb er kjempeviktig. Men vi har jo økt barnetrygden som foreldrene får med 8000 kroner. Og det har vi blant annet gjort spesielt for å hjelpe deg som har dårlig økonomi. Ja. Det er bare 8,5 år igjen til vi skal ha nådd de der målsettingene i FNs bærekraftsmål. Hva tenker du blir ordentlig viktig for å få det til? Særlig etter den pandemien vi har vært igjennom, så blir det jo kjempeviktig at en har et større internasjonalt samarbeid, og at de rike landene gjør mer. Fordi i min tid så har det alltid vært sånn at fattigdomstallene for eksempel har alltid gått i rett retning. Det har blitt færre som lever i sult og som lever i ekstrem fattigdom. Nå er det jo godt motsatt. På grunn av pandemien så er det veldig mange flere som ikke får skolegang, flere jenter som giftes bort og den type ting. Og da må Norge, som et så vanvittig rikt land som er. Vi har utfordringer her, men vi har det jo fantastisk godt. Vi må gjøre mer for å hjelpe de fattigste. Så jeg håper virkelig at uansett hvem som blir valgt dette valget, så er det politikere som bryr seg om de aller fattigste. Som du har nevnt, så er det jo sånn at dere er et parti som er opptatt av hvordan mennesker har det, ikke bare i Norge, men internasjonalt. Dette kalles utviklingspolitikk. Hvordan tenker KrF å sikre barns rettigheter i utviklingspolitikken? Jeg tror jo det er litt det samme som i Norge. Altså, når du har fattigdom internasjonalt, så er det kanskje det er jo mye verre i den skalaen at du ikke har mat, du har ikke trygt plass å bo, så det er jo mange som fortsatt dør av det. Men det er litt de samme mekanismene, det å hjelpe, bygge skoler, bygge ut helsehjelp, sånn at de kan få vaksiner, ikke bare mot korona, men det er jo andre typer sykdommer som faktisk, en av de vanligste dødsårsakerne har vært diaré, fordi de bare ikke klarer å holde på maten. Og så for de voksne så er det å skape jobbet, gi de utdannelse, få de jobb, skape jobbet, det er noe av det aller viktigste. Men da må Norge være villig til å bruke penger, og tenke at, ja, når vi har det så godt, så må vi gi litt mer av de pengene vi har, for at andre skal faktisk få mat, få en trygg hjem, og skulle få en jobb å gå til, sånn at de klarer å overleve. Hva menes det med å skape jobber? Hvordan gjør du det? Nei, noe av det aller lureste er jo å satse på utdanning. Og når du får utdannet og flinke mennesker, så er det veldig mange av deg som med å kunne for eksempel få tilgang til et lite lån, låne litt penger, så kan de kanskje kjøpe inn for eksempel mangoer som de selger på et marked,
eller at de lærer seg å fikse på en moped, og så skaper de en liten bedrift. Eller det kan være større ting, som at vi gjennom oljefondet, for vi har jo veldig, veldig, veldig mye penger som vi har satt i banken, eller egentlig investert i ulike aksjer og fond. De kan jo investeres i bedrifter eller å skape jobber ute i de aller fattigste landene. Men det handler jo om at vi er villige til å investere og bruke penger for å legge til rette for at det skal lages en fabrikk eller ulike butikker og ting som folk kan jobbe i. Ja. Og KrF sitter jo akkurat nå i regjering, men det ligger jo an til at det kan bli regjeringsskifte. Og hvis det skjer, så mister du plass som barne- og familieminister. Hva er dine tanker om det? Jeg synes jo det har vært en av de mest kjekkeste jobbene jeg har hatt. Jeg pleier ofte å si at KrF er barnas parti, fordi vi er veldig opptatt av at hvis et samfunn er godt for barn og for unge, så er det godt for alle. Så bare å ha det som et utgangspunkt er veldig bra. Og så er jeg jo litt bekymret for at det kan komme inn noen andre som ikke bruker like mye penger på enten å øke barnetrygden eller å sikre et fritidskort, eller å kjempe for at barn ikke skal utsettes for vold og overgrep. Så jeg håper virkelig vi skal klare å kunne fortsette i regjering. Du har jo nevnt pandemien, og selv om korona forhåpentligvis snart er over, så kan det komme flere pandemier i fremtiden hvor barn har det like ille som de hadde det denne pandemien. Mm. Hva tenker KrF at vi har lært av denne pandemien, og burde gjøre før neste kommer? Mm. Vi har i hvert fall lært at vi ikke trenger å stenge skole så mye som er blitt gjort. Det tror jeg vi ikke hadde gjort igjen. Det tror jeg kanskje er den viktigste lærdommen. Men så er det jo bare å være forberedt da. At vi kanskje i større grad kan se at hvis det kommer en sånn type pandemi, at vi er flinkere til å ta effektive tiltak i en kort tid, og så forhåpentligvis unngå at det sprer seg. Vel, vi har med oss Ava, Emma Sofie, Rim og Jonas fra 5A på Fagerhold skole i Kristiansand, som også vil stille deg noen spørsmål. Hei, er dere her? Hei. Hallo. Hallo. Dere har noen spørsmål til Ropstad. Hva er det dere lurer på? Hei, jeg heter Ava, jeg er 11 år. Hva kan skolen og de barna gjøre for å hjelpe til med klimakrisen? Det var et godt spørsmål. Først må jeg bare si at det var veldig gøy å se noen fra Kristiansand, for det er jo nesten der jeg er fra, så det heier jeg veldig på. Men jeg tror at alle kan gjøre veldig mye. Så det å sortere søppel, for eksempel, det er jo alltid viktig. Og prøve å si fra til læreren hvis det er et eller annet de ikke reagerer på, at de ikke er flinke nok til å gjøre. Og så synes jeg sånne ryddedugnader ute, for eksempel, rydde plast og i Kristiansand med de fine skjærgårdene og sånne ting, det å ta en dugnad og rydde litt, og så gjerne ta kontakt med aviser eller TV, og så skjønne litt på de voksne som kaster søppel, det er et godt forslag til å liksom skape litt bråk. Hei, jeg heter Anna Sofie. Mitt spørsmål er, synes du det er nok fysisk aktivitet på skolen? Nei. Jeg synes at det bør være minst en time fysisk aktivitet hver eneste dag. Og det trenger ikke være sånn at du blir helt utslitt og må ha en dusj og liksom hele pakka. Men at du kan gjøre litt mer av for eksempel mattetimene som en slags orienteringsløp eller tenke litt kreativt, sånn at vi er enda mer fysisk aktive og kan være enda mer ute. Det tror jeg hadde gjort skolen enda bedre. Har dere et spørsmål til? Hei, jeg heter Rim og er 10 år. Mitt spørsmål hva tenker du om at elsykler og elsparkesykler kan bli billigere, slik at alle kan få råd til det. Hvis jeg skal være helt ærlig, så nå har jeg gått mye, fordi jeg jobber jo i Oslo nå, mye på gatene her, og jeg har nesten vært litt redd for sparkesyklerne, for de har gått så fort og stått overalt, så heldigvis så blir det kanskje litt færre av det, eller litt bedre sånn regulering. Men om de skal bli billigere, det er et godt, jeg har ikke tenkt så veldig mye på det, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tenker jo at det viktigste er jo at du har mulighet til å få en sykkel og en vanlig sparkesykkel, og så kan du få litt trening i det også, men det er i hvert fall viktigere at du bruker noe på el og på strøm, enn at du kjører bensin- og dieselbiler og kanskje mopeder og sånn. Så kanskje vi må se mer på det. Hei, jeg heter Jonas, og jeg er 10 år. Mitt spørsmål er det mulighet for at vi kan få skolemat på barneskolen? Ja, det er en mulighet for. Så har nok KrF, vi har sagt at vi vil bruke pengene på flere lærere, helsesøstre, miljøarbeidere, den type ting som kan øke trivselen og hindre mobbing på skolen. Men dersom en har mulighet til å gjøre det lokalt, for eksempel å bare smøre litt brødskive, ha litt frukt og sånne type ting, så synes jeg det er en veldig god idé. Men at vi skal bruke pengene fra staten og regjering og storting, så har vi sagt at vi heller vil bruke det på lærere. Tusen takk til dere for at dere hadde så fantastiske spørsmål. Og tusen takk til deg for at du stilte her i dag. Tusen takk, det var veldig gøy. Litt skummelt, men veldig kjekt. Alle sammen, Kjell Ingolf Ropstad. KrF var opptatt av bærekraft de også. Ja, man kan nok si at alle Norges partier er det på hvert sitt vis. Mange tenker jo bare på miljø og klima når de tenker bærekraftsmål. Men bærekraft
omfatter så mye mer enn det. Ja, det kan man jo se på alle de 17 målene. Samtidig henger jo alle de sammen på et vis også. Ja, bærekraftsmål nummer 1 for eksempel, å utrydde fattigdom. Det er KrF veldig opptatt av. Men fattigdom skyldes av mange forskjellige grunner. Både økonomisk vekst, likestilling, mat, rent vann, muligheten til å gå på skole og selvsagt klima. Men nå nevnte du mange bærekraftsmål. Nettopp. De henger sammen. Ja, og alt henger sammen med politikk. Derfor har vi laget vår helt egen video om bærekraftsmålene. Se her nå. FNs bærekraftsmål er verdens felles arbeidsplan for hvordan vi skal klare å utrydde fattigdom, bekjempe ulikhet og stoppe klimaendringene innen 2030. Målene sier noe om hva alle land i verden skal gjøre, inkludert politiske saker og lover. Bærekraftig utvikling handler om å ta vare på behovene til alle menneskene som lever i dag, uten å ødelegge for fremtidige generasjoners muligheter til å dekke sine behov. Verdens land har blitt enige om å jobbe særlig for å inkludere barn og unge, spesielt jenter, urfolk, flyktninger, funksjonshemmede og etniske og religiøse minoriteter. Alle kan bidra til at vi når målene, også barn og unge. For eksempel ved å påvirke politikerne, engasjere seg i organisasjoner, eller ved å uttrykke sine meninger gjennom kunst og kultur. Politikerne og regjeringen har ansvaret for at vi har egne planer for hvordan vi skal nå målene i vårt eget land. Selv om de politiske partiene i Norge er enige om at vi skal jobbe for å nå bærekraftsmålene, kan de være uenige om hva de skal gjøre for å klare det. For eksempel handler jo bærekraftsmål 1 om å utrydde fattigdom. I Norge er det jo ikke ekstrem fattigdom, men det bor jo over 100 000 barn i såkalt relativ fattigdom. Altså at familien er fattige sammenlignet med alle de andre. Og dette må Norge gjøre noe med. Bærekraftsmål 13 sier at vi skal stoppe klimaendringene. Men for å få til dette må hele verden samarbeide. Norge er en stor olje- og gassnasjon, men det jobbes mye med å få på plass mer fornybar energi fra vann, sol og vind. Samtidig kan klimatiltak få store konsekvenser for naturen eller komme i direkte konflikt med de andre bærekraftsmålene. Alle målene er like viktige, og alle målene er avhengig av hverandre. Men dette kan vi få til. By for by, land for land, kontinent for kontinent. Sammen! Tusen takk for at dere så dagens Barnas valgshow. Håper dere ble klokere på KrF, og at dere begynner å få en følelse for hvem dere har lyst til å stemme på i år. Ja, for det er det aller viktigste, at du spretter opp av sofaen eller ut av gamestolen, og bruker stemmen din i Barnas valg i tidsrommet 6. til 9. september. I neste episode kommer Miljøpartiet De Grønne. Vi ses da! Ha det! Ha det! Nordic Family!